en ny video fra Finanskroken, hvor noen kalte Plantekroken. Jeg ser en jordskokken komme seg kjempefint der nede. I dag skal vi snakke om hedging. En forsikret huset. Men det er ikke alle som forsikrer porteføljen sin. Men det kan du gjøre. Og det enkleste er å ha noe som går motsatt av den eksponeringen man har. Så når markedet faller, så stiger ofte edle metaller som sølv og gull. Men det er kanskje bedre å ha gull enn sølv, for sølv er også et produkt som brukes i industrien. Gull er mer kun et verdioppbevaringsmiddel, som altså stiger i pris når markedene faller. Og jeg kan kjøpe gull-ETF-er, som da skal stige i pris. Når markedet faller, kan også kjøpe gullaksjer. Og så har vi jo nevnt i tidligere video VIX-indeksen. Man kan kjøpe ETF-er på VIX-en også. Så jo mer markedene faller, jo mer stiger den ofte. Og mange bruker obligasjoner i sin portefølje for å ha en sikkerhet mot fall. Jo mer overkjøpt et marked blir, så en kan måle ved glidende gjennomsnitt av ulike lengder, jo mer må en plassere da i gull. Og nær en bond, så selger en litt av det og kjøper aksjer. Og når det begynner å stige igjen, så må en posisjonere seg mer i gull og obligasjoner da. Det er andre strategier også, og det er jo hedgefond. Hedgefond skal en være forsiktig med, for det er så veldig avhengig av forvalteren, og hvor mye de kan, og om de tar for stor risiko. En vanlig strategi er noe som heter tail hedging, altså halen, det går ut fra normalfordelingen. Og normalfordelinger i fordelinger, dette blir litt teknisk, som har større haletyngde enn normalfordelingen, for eksempel Cauchy-fordelingen. Og det ser også på skjevheten. Så, men det trenger ikke tenke så mye på, det er bare det at jeg må forsikre seg mot ekstreme hendelser når en aksje stuper. En strategi kan for eksempel være å kjøpe IBM, gå lang i det, IBM, og så kjøpe en salgsopsjon på en annen aksje i samme sektor, eller en indeks i samme sektor. Jeg må være klar over at det trenger ikke være så veldig billige strategi, men det kan koste noe å forsikre det mot kortsiktige svingninger for å gjøre det bra på lang sikt. Vi ser at Frontline er en aksje som mange shorter, ikke vet jeg hvorfor de shorter de gjør, har nerver til å sitte med dem når de har shorter til 80 og kursen nærmer seg 80. En strategi der kan være at de, når aksjen var nede i 65, så kjøpte de en kjøpsopsjon på Frontline, så de kombinerte altså en short-posisjon med en kjøpsopsjon, så vil da forsikre de. Et annet argument for at de sitter med den, det er Spetan for eksempel, han har jo shorta 1 million, eller over 1 million Frontline-aksjer, at han skaffer seg et nesten rentefritt lån, og de pengene han skaffer seg ved å selge Frontline, de investerer i annen sted med større avkastningspotensiale. Så altså det å forsikre eller hedge porteføljen, det er fullt mulig, og en trenger ikke gjøre det så veldig vanskelig. En kjøper bare noe som går motsatt vei av det en vil forsikre. Gull er et typisk eksempel, obligasjoner noe annet. Og en må alltid vurdere
hvor markedet er generelt, for når markedet nærmer seg en topp, så må en være klar over at en må ha mer da i gull enn en ville hatt nær en bunn. Og hvis det er det gullet en bruker, andre markeder som råvarer, boliger, det gjelder å være diversifisert. Men en kan jo også diversifisere bort en gevinst. Så alt med måte.